Hei alle sammen. Hei kjæreste Einar. Nå holder jeg på å skrive, fylle ut skjema da. Application form til menneskerettighetsdomstolen i Strasbourg. Så holdt på å skrive om første søknad han Einar. Det betyr at jeg at det som, han trenger ikke advokat. Det holder at jeg i og med at jeg har foreldreansvar, så det ingen som kan nekte meg å sende inn på hans vegne alt som har skjedd. Så her holder jeg nå på å fylle ut da på engelsk fra han blir født. Og de påstandene som kom da, uten bevis på noe som helst. Så at det var barnefar som stod bak absolutt alt. Men at han klarte å få myndighet, altså barnevernet med på det, for meg helt utrolig. Så dere skal vite at i 2014, når de tok han bare hentet, de bare hentet han i barnehagen mens jeg var på skolen. Jeg studerte halta psykologi og fikk bare en telefon at jeg måtte komme ned på barnevernets kontor og si ha det til han Einar. Jeg fikk 20 minutter. Og så overleverte han dem til sin far som han hadde sett da, ja, en gang hver tredje måned kanskje siden han var født. Og faren var på tur til Kina, så han plasserte han bare i et annet hjem som ikke var godkjent gjennom barnevernet. Altså min sønn skulle jo i så fall i et beredskapshjem. Men nei, de plasserte han hos fremmede som ikke hadde noe med barnevern å gjøre i det hele tatt. Og det her godkjente Tromsø kommune, tenk det. Og det jo etter norsk lov, så det faktisk kidnapping. For det hadde ingenting med barnevern å gjøre. Så, ja. Så jeg sier nå bare til alle dere, Tone Møller og Hilde Eriksen, hva hun heter. Og dere andre i barnevernet og Lyngen kommune og Tromsø kommune. Denne saken skal frem. Alle forbrytelsene dere har gjort mot meg og Einar skal frem, og det skal inn i EU-domstolen. Denne saken som fylkesmannen skrev i sin 8-siders dom, den horribel. Fylkesmannen hadde ikke ord for å beskrive sakens omfang. Hvor grusom den var. Tenk, der ingen saksbehandling på noen måte. Ingenting. De har ikke sett meg i lag med min sønn. Det kun helsesøster og legen og barnelege. Og de har skrevet at det var ingen bekymring på noen måte. Barnehagen skrev, de ansatte, de sa flere ganger at det var ingen bekymring på noen måte. Så, og man jobber da som sykepleier med flyktningebarn da, gjennom Hero i Tromsø. Og så skrev da barnevernet at jeg ikke har omsorgskompetanse. Jeg jobber som sykepleier. Kan dere forstå det? Hvor korrupt. Og jeg vil også ta med alle sakene som jeg har anmeldt inn til politiet her i Tromsø, at det blitt henlagt. Alle sakene jeg har meldt inn. Ulovlige rapporter som skrevet. Og det må jeg si til de foreldrene som pratet med meg i Bymyra barnehage,
at dere er sitert på hva vi pratet om. For de gikk kun etter meg. Det hadde ingenting med barn å gjøre. Det var kun for å se om det var noe mistenkelig med meg. Eller de foreldrene som var rundt. Ja. Så alt jeg sa ble sitert. Alt hvordan jeg oppførte meg. Virket jeg litt sløv en dag. Så sa, mente de at det måtte være på grunn av at jeg hadde migrene. Og hvordan de hadde kompetanse, barnehageansatte, til å kunne beskrive meg i den farta som man hadde når man hentet barnet sitt, og det er mye folk og det er alt sammen. Men tenk at de sto der og fulgte med, og gikk da og skrev rapport om meg. Ja. Nei, jeg gir meg ikke. Det skal bli rettferdighet. Og sånn som jeg ser fremover, så blir det det. Ja. Ja. Og til dere som sender meg melding på Facebook, jeg er så takknemlig, og det er så artig, for jeg får noe helt annet å tenke på, at jeg får øvd på evnene mine. Og jeg må si til dere som kanskje blir litt sjokkert, at jeg ser så mye. Det går an faktisk å ha sånne evner som det. Og selvfølgelig så er det noen som jeg tar helt feil. Og det er klart det at det, så vidt jeg vet, så går det vel ikke annet å se 100% på alle sammen. At det blir rett. Men det er jo derfor jeg øver meg. Det er jo fordi at jeg skal prøve å få rett på alle sammen. Så... Ja. Ja, jeg må bare si det at tusen hjertelig takk for all støtten og alle smilene jeg får når jeg møter folk i Tromsø, i byen, på bussen, overalt. Og for meg så er det så godt å se foreldre i lag med sine barn. Så det er flere som har sagt til meg, men jeg får så vondt inni meg, sier de. Jeg kan liksom ikke prate om barnet mitt. Så jeg bruker å si det at for meg så er det så godt å se foreldre i lag med sine barn. For det er sånn det skal være. Og det er det norsk lov og menneskerettighetskonvensjon sier, at barnet skal være hos sine biologiske foreldre. Det skal være minste inngripen i privatlivet. Og det skal være så sterke grunner. Altså, det må være bevis på bevis på bevis på bevis. Men før man tar et barn ut av et hjem, så må man sette inn tiltak i det hjemmet. Og hjelpe på alle mulige måter. Og ingenting av det her er blitt gjort med meg og han Einar. Ingenting. Så Lyngen kommune og Gunn Letto og Julia og hva de heter, de nekter å ta telefon. De nekter å svare meg. De bruker en advokat, han Ulf Hansen, til å, jeg vet ikke, men tenk å leie inn. Tenk å bruke Lyngen sine skattepenger, folk i Lyngen kommune, sine skattepenger på dyr advokat. De hadde brukt, jeg så, det var 124.000 hadde de brukt på advokat i fjor.
på å sette opp 4 samvær og skrive brev i stedet for å gjøre jobben sin. Så de 124.000 kunne ha gått til andre sosiale tiltak, støttekontakt, idretts, de kunne ledd inn en fotballtrener, ja, you name it. Mye annet. Ja. Så sånn er det. Nei. Dere får ha en god natt og sov godt, alle.